Hei, Daniel Haddal her, og hjertelig velkommen hit til ukas tale. Og den uka her så skal jeg tale om det å leve ut fra hjertet sitt. Så det er utrolig kjekt å kunne ha den undervisningen her og dele det med deg, sånn at du kan bli oppmuntret på det. Så det tror jeg er en veldig god nøkkel til deg. I Kolosserne 3:2 så står det: ha sinnet rettet mot det som er der oppe, ikke mot det som er på jorda. Så ut fra det hele så er det at vi skal ha sinnet rettet mot det som er der oppe. Vi skal se fremover. Vi skal ikke se tilbake. Vi skal se fremover og ha sinnet rettet mot det som er der oppe. Altså ha sinnet rettet mot det med, okay, med himmelen, evigheten, frelsen, Jesus, hva som foregår der oppe, hva det Gud gjør, hva som foregår i Guds rike, hva det Herren gjør, hvordan kan man komme dypere han, hvordan kan man komme dypere en hellig ånd, hvordan kan man få enda flere møter med Gud, hvordan kan man få lov til å kjenne Guds kraft enda mer, og det er en kjempenøkkel å bare huske på det. Så noe som har gjort meg sulten på Gud, det er jo det å søke Gud, at når man kjenner at man får mer av Gud, så vil man bare fortsette å ha mer av Gud, og man lengter etter det hele tiden. Så for min del så er det en sånn hunger som er, som driver meg etter det, bare det å ha en hunger, og en sult, og en tørst, og en lengsel etter mer av Gud. I Filipperne 3, 13-14, så står det noe veldig essensielt, som jeg liker å gjenta gang på gang, som er viktig. Og det er nettopp det her, den her, at jeg glemmer det som er bak, og strekker meg ut etter det som ligger foran. Jeg jager mot målet, mot en seierspris som Gud fra det høye kalte oss til i Kristus Jesus. Så derfor er det sånn at du skal få lov til å gå videre med livet. Strekk deg etter ting. Strekk deg videre. Ikke se på de togene som har gått, men fortsett videre på de togene som er, og heng på det som skjer. Vær fremtidsbevisst også i livet ditt. For det å dvele på fortiden, det er farlig for hjertet. Det er ikke bra å gå tilbake hit og dit. Uff, hadde jeg gjort det sånn? Hadde jeg gjort det sånn? Hva skjedde da? Hva hadde skjedd sånn? Du må aldri finne på å gå og analysere tankene sånn. Fordi det er farlig, det åpner døren for fienden, og du kan bli plaget ut av å gjøre det. Og det sier jeg av erfaring. Så derfor er det en kjempe nøkkel å bare koble seg på det hele der, og bare kjenne at, vet du hva, jeg skal strekke meg mot det som har Guds rike å gjøre. Filipperne 3:20 sier: men vårt borgerskap er i himmelen, og derfra venter vi også med iver på vår frelser, Herren Jesus Kristus. Så når vi har vårt borgerskap i himmelen, så skal vi få lov å glede oss etter det som skal komme. Det er ikke så farlig alt det som skjer på jorda, for det er ikke det her vi er satt. Sånn, så jeg har jo tre borgerskap: norsk, israelsk og himmelsk. Og det er jo veldig godt at jeg har himmelsk borgerskap, fordi at jeg vet at det er der jeg skal. Så når det teltet her, når det kroppen her er ferdig i funksjon, når jeg skal videre inn i evigheten, så jeg vet at da er det himmelen som er mitt hjem, og jeg skal fortsette å leve der i all evighet i mitt borgerskap der i himmelriket. Og derfor skal jeg få lov til å strekke meg etter ting der, og bare kjenne at Gud virkelig gir kraft og nåde. Så synes jeg det er så godt med Romerne 8:31 der det står, altså hva skal vi si til det her? Hvis Gud er for oss, hvem er da imot oss? Altså når Gud selv er for oss, hvem kan da være imot oss? Altså, hallo. Når Gud selv er for oss, hvem kan da være imot oss? Så la oss ta det til oss som en sterk oppmuntring til denne talen. Ordspråkene 4:23. Bevar ditt hjerte fremfor alt, for livet utgår fra det. Jeg kan ikke si hvor viktig det her er å bevare sitt hjerte fremfor alt, fordi livet utgår fra det. Så hvordan er det du bevarer hjertet ditt? Du bevarer hjertet ditt ved at du holder fokus på Gud. Du holder fokus på at du er en himmelborger. Du holder fokus på det som er der oppe, og du glemmer det som er bak. Det er en veldig fin måte å bevare hjertet sitt. Du bevarer hjertet ditt ved at du tilgir folk som har gjort det vondt, ting du har opplevd som har vært tøft, traumer, vanskeligheter. Jeg trenger daglig å tilgi, for jeg har opplevd så mye i livet mitt. I hvert fall ukentlig så trenger jeg å ta en tilgivelsesrunde for å bevare hjertet mitt, sånn at ikke hjertet mitt skal bli hardt, eller bittert, eller sint, eller irritert, men at jeg skal få lov til å bevare hjertet, fordi livet utgår fra det. Og så bevarer du også hjertet ditt ved at du har intimitet med Jesus.
altså Jesus-tid. At du går etter Guds rike, at du tar og får virkelig fart på Jesus livet ditt, at du søker Herren, at du setter tid til å la han pleie ditt hjerte. For det er en kamp der kjøttet ditt vil trakte etter det som ikke har med Guds rike å gjøre, mens ånden din ønsker å trakte etter det som har med Gud å gjøre. Så derfor skal du få lov til å bare kjenne at, vet du hva, jeg skal søke Gud, og jeg skal fighte det, fordi det er en måte å ta vare på hjertet ditt. Samtidig også, så er det det å ha en skatt. Hvor er det du setter som din skatt? Hva er skatten din? Hva er det du setter din liv til? Er det huset ditt? Er det materialistiske ting? Er det ryktet ditt? Er det, vet ikke, regjeringen? Er det landet? Er det mat på bordet? Er det jobben din? Er det identiteten din? Er det hva du gjør for noe? Hva er det du på en måte setter som din skatt? For i Matteus 6,21 så står det, for hvor din skatt er, vil også ditt hjerte være. Så når du skal bevare hjertet ditt, så må du passe på, ok, hva er det som får lov til å være i skatten din? Fordi der skatten din er, der vil hjertet ditt være. Og det er derfor man også sier, pass på hjertet ditt, beskytt hjertet ditt. La oss si folk som begynner å date og sånt, de som ikke er gift, de som date og så videre. Og så jeg vil si, pass på hjertet ditt. Ta vare på hjertet ditt, så du ikke tar det som en skatt, liksom, og en selvfølge før det liksom er din ektefelle, liksom, at du på en måte bevarer hjertet, samtidig så kan du gå all in i et forhold, absolutt, men at du bare passer på hjertet ditt, fordi at livet ditt utgår fra det. Og derfor skal vi få lov med hjertet vårt å ha en sånn tilstand hvor vi skal ha tilbedelse. En god måte i å ta vare på hjertet sitt, i å tilbe Jesus, det å takke Jesus, det å ha tilbedelsesøkt, og virkelig tilbe han i ånd og sannhet, og virkelig tilbe Jesus, sette seg på kne og tilbe han. Å Herre, vi tilber deg, og bare tale liv inn til han, og tilbedelse. Det er en kjempenøkkel for at du skal kjenne hvordan hjertet ditt blir tatt vare på, hvordan hjertet ditt blir forfrisket. Hva er det jeg gjør for å passe på hjertet mitt? Jo, jeg passer på hva film jeg ser på, jeg passer på hva mennesker jeg prater med, jeg passer på hva nyheter jeg leser, jeg passer på hva jeg tar til meg av visuell syn. Jeg passer på å ikke gå inn i depresjonsgrop. Jeg passer på å ikke gå inn i ting jeg ikke kan gjøre noe med. Jeg passer på å ikke gå inn i et felt av anger eller bitterhet. Jeg passer på av å ikke klandre meg selv eller selvmedlidenhet. Og så passer på å være snill mot meg selv. Altså at jeg bare, vet du hva? Wow, det her er kroppen min. Jeg er takknemlig for meg selv. Wow, jeg er bra. Jeg liksom ser meg selv i speilet, så kan jeg si, Daniel, hvor flott du er. Tenk at Jesus sier deg, og du brenner for Gud, og Herren er med deg, og Herren er din styrke og din kraft, og han går med deg. Og så bare tar jeg liv i meg selv. Og på den måten så er det med å hjelpe meg, det er med å styrke meg, det er med å gi meg noe som jeg kan få lov til å ta til meg, som hjelper meg i livet, og det er veldig godt også. Og så er det det her å ikke gå etter bare hva følelsen sier, eller din selvtillit, men å ha det jeg kaller for gudtillit. At du har tillit til Gud, og at du har frimodighet fra han. Så jeg kaller det for gudtillit, rett og slett. Så det å ha en gudtillit, tillit til Herren, for at han er din Gud, samlet med frimodighet av den hellige ånd, sånn at det er det som driver deg. Hva er kilden i det du gjør? At du passer på kilden din, at du hele tiden lar Jesus være på tron. At Jesus hele tiden får sitte på kongestolen, at Jesus hele tiden får ære, at Jesus hele tiden får pris, og at Jesus hele tiden får tilbedelsen som ligger i hjertet vårt, hele tiden. Det er en kjempenøkkel. Så med det her, så bruker jeg da, jeg bruker gjerne å sette på stoppeklokka, og jeg liker å kjøre økte på 22,5 minutter, for det er halvparten av 45 minutter. Så tar jeg gjerne en økt på Storytel, hvor jeg finner en god kristen bok som jeg bare elsker. Som er masse gode kristne bøker der, som man kan høre på alt fra sjelne ånder, til bevare hjertet, til å hente styrke, til det er så masse bøker som ligger der som er gode, men finn de gode bøkene, så det er like å høre på, tar en økt der, 22,5 minutt, og så tar jeg gjerne en økt hvor jeg hører på Bibelen, Guds ord, og det hører jeg gjerne på engelsk, enten på New Living Translation og sånt, eller Amplified, jeg liker Amplified også, fordi engelsk er mitt andre språk, eller tredje språk, så det er litt godt å da kunne høre på engelsk. Og da tar jeg også og setter på,
Så tar jeg gjerne en økt hvis jeg får mulighet til, hvilende bønn, soaking, og bare ta en 22,5 minutter der, og bare kvile i Guds nærvær, og bare være og høre på tilbedelse, høre på lovsang, og bare kvile. Og så gjerne en sånn 22,5 minutter økt, hvor jeg ber i tunger, og det kan jeg kombinere med å gå tur, med å gjøre noe praktisk, eller rydde huset og sånt, og, så det er virkelig bra. Og så tar jeg også gjerne 22,5 minutter som jeg kaller for det å øse ut hjertet til Jesus. Og da bare sier jeg til Jesus alt som er vanskelig, og så bare snakker med han åpent, og så snakker man om løsninger, og så inviterer jeg han inn i situasjoner som er vanskelig, og så bare inviterer han til å komme og styrke meg, sånn at jeg bare har en åpen dialog med han. Og jeg bare synes det er så deilig å snakke med Jesus, det er så godt. Og da prater jeg høyt. Og det har vært veldig godt for meg og funket for meg. Jeg begynte å praktisere det sterkt i sommer og har fortsatt si det. Så det er også det med lovsang og tilbedelse. Og jeg er jo ikke noe sånn holdt på å si performant artist, i hvert fall ikke enda. Så jeg bare går inn på sånn YouTube på karaoke, så søker på worship eller lovsang, og så leser teksten, og så setter jeg på 22,5 minutter, og så bare tar jeg derifra og bare lese, nei, og synge med. Så synger jeg med teksten, og så kan jeg utenom, så synger jeg også. Og så er det sånn karaoke, sånn at jeg ikke hører vokalstemmer til andre, men det er min stemme. På den måten så er jeg med å lovsynge Gud og prise han, så det er også veldig godt. Og så er det å ta i økt på gjerne 22,5 minutter, hvor du leser Bibelen, Guds ord, hvor du tar det, så det er veldig bra. Og da kan du også kombinere det, gjerne med for eksempel en andakt bok som du kan ha, som du kan lese i, så det kan også være bra. Og så tar du da og leser det som er Guds ord. Og da har det funket for meg også å ta en sånn 22,5 minutt økt på det også. Hvorfor tallet 22,5? For det er halvparten av 45. Og da har jeg en sånn nedtelling på iPhone, som jeg setter den inn på 23 minutt. For da vet jeg at da har jeg 30 sekunder å forberede meg på. Og så vet jeg inn i 30 sekunder, så skal jeg gjøre økten. Og så går alarmen, og så kan jeg gjøre en ny økt. Og så er det gjerne i løpet av dagen, ikke sant? Ta noen økter på kvelden, noen økter på dagtiden, noen økter på morgenen. Noen økter når du er ute og kjører, går tur, ikke sant? Og så plutselig så blir det en livsstil, og så kjenner du bare at det er virkelig med å forfriske hjertet ditt. Hvor jeg ikke på en måte hent inntrykk av det jeg ser rundt meg, men jeg kjent inntrykk av Herren, hvor jeg både får inspirasjon av kristen lydbok, hvor jeg både får styrke av Guds ord, hvor jeg får samtale kontinuerlig med Jesus og prater med han, og hvor jeg får hvile i Guds nærvær. Så på den måten så er det bare så viktig for min del, for det å kunne leve ut fra hjertet på å ta de takene der, for det har vært en sånn velsignelse og styrke som har hjulpet meg da. Og det med hjertet er så viktig, for i Romerne 10:10 så står det jo at for med hjertet tror en til rettferdighet, og med munnen bekjenner en til frelse. Med munnen bekjenner en til frelse. Så til og med det med frelse, ikke sant, med å tro, med hjertet tror en til rettferdighet, og med munnen bekjenner en til frelse. Så det med hjertet er så viktig. Tro i hjertet og styrke i hjertet. Det er kjempebra. Amen. Så vi skal få lov til å ha et hjerte som er fylt opp med Gud. Tenk på det som står der i Salme 51:10. Skap i meg et rent hjerte, Gud, og forny en stadig ånd i min indre. Skap i meg et rent hjerte, Gud, og forny en stadig ånd i mitt indre. Det kan vi gjøre ved at vi setter tid til Gud og virkelig praktiserer det her. En ting er å tenke på det, men det er liksom det å praktisere det som er bare så utrolig bra. Og jeg tror alle har tid til en økte i hvert fall, og så kan du ta flere økte og lage ditt opplegg på å søke Gud. Så er det veldig bra. Tenk på det første Samuel 16:7, hvor det står at Herren ser ikke på det som mennesker ser. Mennesker ser på det ytre, men Herren ser til det indre. Altså Herren ser på hjertet. Mennesker ser på det fysiske, men Gud ser til hjertet vårt. Så det hjertet er bare så viktig. Og Kolosserne 3:23, hvor det står at alt dere gjør, gjør det hjertet som for Herren, ikke for mennesker. Så når du gjør ting, når du er verdslig jobb, gjør det for Herren. Når du er på butikken, gjør det for Herren. Alt det du gjør det for Herren og ikke for mennesker. Så det er også en tilbedelse i seg selv i livet ditt, og virkelig ha det. Og så vet du at når du søker Gud med hele ditt hjerte, så finner du han. Jeremia 29:13, så er det at dere skal søke meg, dere skal finne meg, når dere søker meg med hele deres hjerte. Så det å virkelig søke Gud med hele vårt hjerte, wow, det er nøkkel. Det er en styrke. Det er noe vi kan få lov til å kjenne på. Og kjenne styrke i, og virkelig ha en favør i. Amen. Takk Jesus for det. Yes. Haha. Takk Jesus.
Så, litt sånne tanker her, er det at vi bare kjenner at vi er fylt opp med Gud. Vi kjenner at vi har fått en styrke fra han. Vi kjenner at vi har fått en seier å leve ut fra. Og vi kjenner at det er viktig at vi er fylt opp med Jesus. Og så at vi kommer i livet i hjertet vårt. Så spørsmålet er litt sånn her, hva er det du liker å gjøre? Hva er det du trives med? Hvordan er det du kan tenke til å tjene Gud? Hva er det som gjør at hjertet ditt kommer i livet mer? Og det er jo det at Gud, han ser til dine hjertets ønsker. Det er viktig for ham. Står det om det i ordspråkene, som det i salmene, at hans hjertets ønsker har du ikke hindret fra ham. Altså det med vårt hjerte ønsker, det hindrer ikke Gud oss fra å få. Og derfor er det så viktig at vi har det, at vi trakter etter ting, og Gud ønsker å gjøre det. Så jeg oppmuntrer deg til å lage en drømmeliste, skrive ned drømmene dine, skrive ned gjerne ting du ønsker å se i livet ditt, gjennombrud du ønsker å se, og så gjerne det at du begynner å bli fri i hjertet ditt. Og noe av det med å kjenne frihet i hjertet, det er jo det at du ikke går under alle de rutiner som kreves av deg, men at du kommer frihet, liksom. At du ikke gjør ting fordi du må gjøre det, men du lever ut fra frihet. Og gå tur, ta til deg inntrykkene, ta til deg skjønnheten som er i mørket av stjernene som skinner. Ta til deg solnedgangene, ta til deg snøen som lyser opp. Ta til deg gode øyeblikk. Jeg husker jeg kjørte nå ned til Grimstad fra Drammen, og jeg kjørte tidlig på 7 på morgenen, og jeg bare så sola som bare skinte så fint, og høstfargene og trærne. Og jeg bare så på det, og bare kjente jeg ble glad. Jeg kjente jeg ble godt i hjertet av å gjøre det. Så det at å telle seg gode inntrykk er viktig for hjertet. Altså det å pleie hjertet sitt. Hvordan har du det egentlig? Hvordan går det egentlig med hjertet ditt? Er du liksom i en sånn overlevelsesmodus at du bare prøver å overleve livet og alt er kaos? Eller har du liksom hjertesukk, hjerterom? Har du rom til å på en måte... har du lagt lokk på ting i hjertet ditt? Er det ting som trenger å komme ut der? Er det kanskje smerte du trenger å bearbeide? Er det gråt? Er det noe som er vondt? Og det å liksom åpne opp litt ting i hjertet, og pleie hjertet, og se på hjertet, ja, hva kan jeg gjøre for å bedre hjertet? Hvordan kan jeg gjøre det for at hjertet skal få det godt, og så videre? Og med det her med å passe på hjertet sitt, det er jo litt det tingene jeg snakket om tidligere også, men også at det kommer i livet, at du liksom ikke går på å gjøre ting for de andre sider, men at du begynner å leve, sånn at du får, for det jeg merker er at man lever ut fra hjertet, så lever man også mer frimodig. Da er det på en måte en hjerte ditt som du har hent styrke fra. Og noen har spurt meg litt sånn her, Daniel, hva er hemmeligheten til frimodighet? Hva er hemmeligheten til at du er frimodig? Og hva er hemmeligheten til, ja, kanskje til den styrken som driver deg? Og litt nok, mye av hemmeligheten er faktisk hjertet. Det er det at jeg lever ut fra hjertet. Og at jeg lar hjertet mitt få komme i livet. At jeg ikke gjør ting for å tilfredsstille mennesker, eller prøve å ære folk, eller at jeg ærer Gud. Og så bare gjør jeg det som ligger i hjertet mitt, sånn at jeg tar visjoner som jeg har, som Gud har, og så knytter vi det ihop, og så pang, og så lever jeg ut fra hjertet, sånn at jeg har passion i det jeg gjør, sånn at det er en brand i det jeg gjør, sånn at jeg ikke blir på en måte en slags sånn nikkedukke, eller politisk korrekt, eller påvirket av andre som skal få en til å være en sånn som man vil ha en, men at man liksom er original og fullt opp med Gud. Så derfor er det her den her med å også passe på hjertet, altså det å ha et glad hjerte, ha frihet i hjertet. Jeg har ikke alltid hatt frihet og glede i hjertet. Jeg er takknemlig for hver dag jeg kan våkne opp, ta en kopp kaffe og ha det godt på innsida. Det tar ikke for gitt. Det å ha det godt på innsida, og det å leve ut fra hjertet. Og så kan man tenke, ja, men er det ikke egoistisk, Daniel, om bare skal pleie hjertet sitt? Nei, vet du hva, det er ikke det. For når du pleier hjertet ditt, så kommer du i livet. Når du kommer i livet, så er du med og gjør det Gud kaller deg til å gjøre, og så går du ferdig til gjerningen, og så reiser du deg opp til å være din mann Gud har kalt deg til, en kvinn Gud har kalt deg til å være, og så går du i kraft av den hellige ånd. Og på den måten så er det en sånn, hjertefrihet, hjerteherlighet, hjertenåde, hjerteglede som du bærer på. Og som gjør at du da strekker etter det som ligger foran og kommer i livet. Og det er veldig tiltrekkende for andre, og for Gud, og for himmelriket. Og det er liksom med på å gjøre at, yes, du lever, du kommer i livet. Og så livet går jo ut fra hjertet. Så der det kommer både mot kommer fra hjertet, kraft kommer fra hjertet, glede kommer fra hjertet, fornyelse kommer fra hjertet, gleden i Herren kommer fra hjertet, renhet kommer fra hjertet, gode tanker kommer fra hjertet, intimiteten i Gud kommer fra hjertet.
så er det at Guds kjærlighet blir utøst i oss gjennom den hellige ånd, som utøver sin kjærlighet inni våres hjerte. Altså han utøver sin kjærlighet inni hjertet våre. Amen. Så inni vårt hjerte så blir Guds kjærlighet utøst. Så derfor trenger vi det her, han lever ut fra hjertet, og har en sånn her en mentalitet på det, at du bare kjenner at hjertet ditt er med, at du er fylt opp. Så det er en kjempenøkkel. Amen. Da kjenner jeg at jeg skal gjøre noe gøy, og det er det at jeg har skrevet litt i forhold til det med hjertet. Så skal jeg ta og lese det. Jeg har skrevet nesten et avsnitt da. Så nå skal jeg lese det her tekstet som jeg selv har skrevet. Min styrke. På samme måte som Samson hadde sin styrke i sitt hår som nasareer, kalt av Gud til å være dommer salvet av den hellige ånd med overnaturlig styrke, så jeg min styrke i mitt hjerte. Der er styrken min. En del spør meg, Daniel, hvordan rekker du alt det du gjør? Blir du ikke lei av å dele evangeliet? Blir du ikke lei av å forkynne? Blir du ikke lei av å reise og holde møter og drive på? Da svarer jeg meg at jeg kan være svak og Gud kan være sterk. Så lenge jeg passer på hjertet, så klarer jeg å fungere i salvelsen. Men med en gang jeg åpner opp dører jeg ikke skal, går på avveier, uskyldig kompromiss, så mister jeg hjertet. Da mister jeg styrke. Det samme gjelder i mitt tilfelle for sorg, sinne og utilgivelse. Jeg har ikke råd til å leve i utilgivelse. Jeg må alltid tilgi, og det så fort som mulig. For jeg vet at jeg mister styrke om jeg ikke gjør det. Iblant er det en prosess og en vandring og det tar tid. Men jeg må gå den veien og heller la Gud være min hevner, som det så skrevet. Ta ikke hevn, mine brødre. Hevnen hører Herren til, i romerne. Dette er en sterk og sann realitet i livet, at hevnen hører Herren til. Dermed trenger jeg å leve med harmoni i hjertet. Jeg må ikke fokusere på fortiden og på djevelskap, på djevelens onde gjerninger mot meg, men på Gud. Jeg må se på Guds godhet, hans kjærlighet og omsorg som er rett mot meg. Jo mer fokus jeg har på Gud og på en god fremtid, jo mindre fokus har jeg på mørkets rike og en vond fortid. Derfor er det essensielt for meg å bevare hjertet mitt med å beskytte det fra kilder som ikke skal ha tilgang. Dermed er jeg også nøye på hvem jeg åpner meg opp for. Jeg åpner meg opp for de som kan ta vare på hjertet mitt, som har omsorg, forståelse og gode tanker rettet mot meg. Gud er min dommer, og jeg velger å søke han. Et forfrisket hjerte. Hjertet vårt lengter etter god pleie og etter å komme levende. For å få dette til er det viktig å gå avsides. Jesus gikk ofte avsides med disiplene. Dette er noe vi trenger å tenke på og gjøre om til praksis. Hvordan ser det ut for deg å gå avsides, og hva gjør du? For min del handler det om å koble mer ut med omverdenen og heller ha direkte kontakt med mitt hjerte. For å pleie hjertet pleier jeg å gå i naturen, der jeg ser og beundrer det nydelige skaperverket som vi har fått i gave fra vår Herre. Samtidig som jeg er ute og går i naturen, har jeg samtaler med Jesus, der jeg tydelig øser ut mitt hjerte og prater om hvordan jeg har det. Jeg inviterer Jesus inn i ulike områder av hjertet, og ber ut og taler liv over situasjoner og omstendigheter som jeg står overfor. Med dette merker jeg at hjertet kommer til livet når jeg snakker direkte til Jesus fra mitt hjerte uten å ha et filter. Jeg snakker med Jesus om smerte, relasjoner, traumer, vanskeligheter, og da jeg inviterer Jesus med meg til å samtidig ta tanker til fange under lydigheten i Kristus. Jeg tar også en runde og kjenner etter hjertet om mitt, om det er sårt, hvor skoen trykker, og hva som står i min makt, og hva som ikke står i min makt. Samtidig gir jeg situasjonene som tynger meg til Gud direkte, slik at jeg får gått til roten av problemene. Dette er mer en livsstil og en dialog i praksis, der jeg åpner opp mitt hjerte for å la Jesus rense det og tale mot til det. Rett etter at jeg har delt fra hjertet og åpnet det opp, så tar jeg imot en fred ovenfra fra Herren, og jeg føler meg øyeblikkelig bedre med å vite at det som har tynget og tynger meg har gitt over til Jesus. Da jeg praktiserer dette daglig, tar jeg i de store livsavgjørelsene jeg står overfor og daglig åpner meg opp for Jesus, for å daglig invitere han inn for fremtidige valg som jeg står overfor. Da ber jeg også, samtidig som jeg øser ut hjertet mitt. Daglig pleier jeg å ta 20 minutters hjertepleie med Jesus, og det gir meg så mye. Det gjør at hjertet mitt forblir mykt, ydmykt, så alt ligger åpent i lyset, så Herren daglig kan pleie hjertet mitt ut fra
situasjoner, samtaler, valg, sårhet, prosessering av ulykkelige saker i livet, og som både er oppbyggende og nedbrytende. På den måten jeg gjør med at jeg pleier hjertet mitt, så det ikke får komme til ugress der. Denne daglige rutinen er livsviktig for å bevare og slippe til daglig legedom inn på hjertet. Hva sier hjertet til det? Ved ulike situasjoner som jeg selv kommer opp, så beregner jeg kostnaden av dette. Har jeg råd til å bruke min tid på dette? Har jeg råd til å utsette hjertet mitt på dette? Dette gjelder ut fra hva slags film jeg ser, musikk som jeg hører på, inntrykk jeg har tatt til meg. Så har jeg en bevisst tankegang som tenker, hvordan er dette for hjertet mitt? En såkalt uskyldig film, men som har med nakne scener og som spiller på det mange vil si uskyldig sex. Hvordan påvirker det mitt hjerte i å bli foret med slike inntrykk? Dermed prøver jeg å passe på mitt indre. Iblant blir vi utsatt for det av musikk vi kanskje må høre på jobben, i en taxi eller på et kjøpesenter. Så tar jeg det gjerne fremfor Gud i bønn når jeg pleier hjertet mitt, så det ikke setter seg inn noen negative spor der. Det samme gjelder visuelle inntrykk jeg blir utsatt for i form av reklamer på YouTube, på TV, fra filmer eller reklamer som en utsetter på når man går på butikken. Når jeg passer på hjertet, gir det meg en inntrykk av fred, nåde og oppmuntring til å ha trygghet på innsiden av mitt hjerte. Når det gjelder ulike mennesker jeg skal besøke, turer jeg tar til byen eller situasjonen jeg ble satt inn i, så må jeg tenke, er dette skadelig for mitt hjerte? Vil dette kunne hindre meg i å leve til det fulle ut fra mitt hjerte? Og hvis hjertet mitt begynner å skurre og bli unnvikende for situasjoner som er for utsettende, så kalkulerer jeg om jeg skal unnvike meg selv fra slike situasjoner, om det er for skadelig. Samtidig så vokser vi gjennom motstand og gjennom å møte tøffe tak. Iblant er den beste måten å vokse på å gå i møte med utfordringer, bare at det ikke gir permanente skader i ens liv. Men ha dette som en tankesnor i ditt liv, på å beskytte ditt hjerte fra skumle, uforutsette hendelser, slik at den er koblet på Jesus og ikke går på kompromiss. Velger en å kompromisse, er det fort gjort at hjertet blir påvirket negativt av dette som en åpner opp for. Feile dører, eller gjør noe en ikke vet en burde gjøre, men allikevel gjør det, så legger det seg for som en skadelig hinne på hjertet, som gjør at livet blir sakte, men sikkert kvalt ut av en. Gleden, inspirasjon og å være levende tar skade. Så kommer en i slike situasjoner at det er viktig å omvende seg, ikke la det slå rot i ens liv, men å gi det til Jesus. Og havner en utenfor veien som er original, som er den beste veien, så trenger en å komme tilbake til veien som Jesus viser en. Det er ingen synd. Skal vi se her. Ok, ja. Det er ingen synd, fristelse eller farlig nytelse som er til oppbyggelse på lang sikt. Det er bare kortvarig og vil til slutt backfire på deg om du ikke tar deg i vare og passer på veien du skal gå på. Vi alle gjør feil, men innser vi at feilen er gjort, trenger vi å komme tilbake til kilden, tilbake til den rette veien, og ikke bare kjøre på og fortsette på den feile veien. Selv om den feile veien kan virke appellerende og gi kortvarige nytelser, så vil den til slutt lede en bort fra Guds vei og plan, og inn i verdens bekymringer med unødvendige smerter og tap som konsekvens. Det er mye bedre å lide litt for å komme på rett spor, enn å langvarig lide og kontinuerlig gå på feil spor. Så, yes, så her var litt sånne greier som jeg fikk til å klitte avsnitt fra boka som jeg skal gi ut en dag om hjertet, så det var fra et kapittel. Litt sånn avsnitt der. Men i hvert fall, husk å leve ut fra liv fra hjertet og bevare hjertet ditt. Så derfor, pass på hva relasjoner du har, pass på hvordan folk behandler deg, pass på hvordan du behandler deg selv, og pass på at du får i deg Guds ord daglig, sånn at du får et forfrisket hjerte, og at du ikke går det liksom som et offermentalitet, men at du er seier, du har frihet, du har kraft. Så la oss be.
Himmelske far, jeg bare ber, legg hånda di på hjertet hvis du vil. Himmelske far, jeg bare ber for alle og enhver, og jeg ber om kraft, Herre. Jeg ber om styrke som skal strømme inn, Herre. Og jeg bare takker deg for at du er med. Og jeg takker deg for at du bare forløst din ånd, forløst din kraft, forløst din salvelse, Herre. Og jeg bare taler frihet i Jesu navn. Frihet over lenker som er folk i bunnet i Jesu mektige navn. Frihet fra lenker som gjør at de ikke kommer i livet. Og jeg bare taler ut til hjertet ditt, at hjertet skal få lov til å komme i livet i Jesu navn. Og at du skal leve mer ut fra hjertet. Og at du skal kjenne at du tjener Gud ut fra hjertet. At du skal kjenne at du blir forfrisket i hjertet ditt. At du skal kjenne at du har kraft i hjertet ditt. At du skal kjenne at du har glede i hjertet ditt. Og at det ligger noe der som er mektig. Gud, han er med deg og ser deg. Og jeg taler liv over deg. Jeg taler kraft over deg. Jeg taler forløsning over deg i Jesu mektige navn. Og jeg taler Guds herlighet over deg. Hvil i Herren. Og kjenn hvordan han er med å ta vare på deg. Kjenn hvordan Gud er med å styrke deg i det mektige navnet Jesus. Så jeg bare oppmuntrer deg til å fortsette å gå på Guds vei og pleie hjertet ditt. Ha det for friske og søk først Guds rikens rettferdighet, så skal du få alt det andre i tillegg. Hjertet ditt er verdt å kjempe for. Amen. Yes, så bra.